På speidertur er det mye som kan skje. Noen kutter seg i fingeren, noen har glemt å pakke ekstra sokker, eller så kan været plutselig snu. Som regel lar disse problemene seg løse. Men er det flaks, eller skyldes det at dere er forberedt? God planlegging er viktig. Ikke alle uhell kan forhindres, men det er om å gjøre at dere er forberedt på situasjoner som kan oppstå. Når dere planlegger en tur, er det lurt å ta hensyn til tre ting. Vær og føre, terreng og mennesker. Gjør dette både før turen, ved oppstart og underveis. Vurder i begynnelsen av planleggingen. Hva slags tur er best på denne årstiden? Hvilke fysiske krav stiller turen? Hvilken kunnskap og erfaring har speiderne og lederne? Alt dette påvirker valg av både turmålet, ruta og aktivitetene. Tenk også over hva som kan gå galt underveis, og hva dere i så fall skal gjøre. Ved turstart, vurder de tre momentene, vær og føre, terreng og mennesker på nytt. For eksempel, har alle på seg passende klær? Er alt utstyret med og fornuftig fordelt? Underveis på turen må dere fortsette å gjøre vurderinger. For eksempel, hvis terrenget eller været forandrer seg, er det sannsynlig at vi må forandre planene også. Av og til er det nødvendig å endre på planen og finne det sikreste alternativet. Noen gang betyr dette at dere må avbryte turen. Å vurdere deltakerne, vær og føre og terreng både før, ved start og underveis på turen kalles for 3x3-modellen. Bruk denne modellen som en naturlig del av planleggingen og evaluer hvordan turen gikk i etterkant. Da lærer dere hva dere kan gjøre enda bedre neste gang. I tillegg til 3x3-modellen, bruk også sjekklistene og veiledningene i sikkerhet på tur. Her finner dere gode råd og sikkerhetsrutiner, samt nyttige tips til hvordan dere håndterer både store og små situasjoner. Og husk, ved alvorlige uhell på tur ringer du 113. Når hjelp er på vei, ringer du Speidernes beredskapstelefon 09123 for å varsle forbundet. Men de fleste situasjoner klarer dere å løse selv. Er dere forberedt og har tenkt gjennom ulike alternativer, er det forsvarlig å dra på tur. Slikt blir det fine friluftsopplevelser for barn og unge av.